Ja, bra fart. Tydlig start. Lange steg, lange steg. Du har høy fart nå. Svarte, svarte. Lange steg. Mykje hoppbelte. Litt raskere med beina nå. Sånn ja! Tempo, tempo. Masse tøy nå. Bruk armene. Det så bra. Fortsett! Fortsett! Det bedre enn i sted. Enda mer fart. Masse fart! Kom igjen! Å, du nærmer deg. Fortsett! Kom igjen, litt til! Åh, strekk deg! Ja!